Hva tenker du om underholdningsåret 2017? Jeg synes det har vært et veldig flott år, ja. Hva, hvis du skal trekke fram et høydepunkt for deg selv, hva synes du har vært best? Nei, for meg personlig, som jeg alltid tenker på, er ja. Bare at vi har bare fylt liksom, Rockefeller, og Trondheim var det beste show vi noen gang har hatt. Altså, Trondheim var så god stemning! Og det bare jeg fikk en oppenbaring i Trondheim, var sånn, skal jeg begynne å studere? Liksom. Så jeg fikk en sånn livsoppenbaring der oppe, da. Så derfor har det vært så flott for meg. Livsoppenbaring, det er viktig for når man skal oppsummere et år siden. Ja. For min del, så var det sånn, hvis jeg skal se noen underholdningsmessig på det, så var det jo den skamavslutningen var fin, Skal vi danse var helt rått, Farmen kjendis var helt rått, men ingenting, og da mener jeg ingenting slo. Da, det var mai, sol, jeg hadde på meg en nydelig ny dress, gikk med mikrofon på rød løper, og møtte Isak og Even, eller da Henrik Holm og Tarjei Sandvikmo, for første gang. Se på der. Hvordan er Henrik å kline med? Veldig flink, ja. Hvordan er Tarjei å kline med? Utrolig dyktig, jeg vet ikke hvor jeg har fått all trening fra. Ja. Dere har jo klint ganske hardt i sesongen her også. Det var en del av jobben vår, var å komme på jobb og kline. Og... Ja, det er det som er mye av arbeidet nå, da. Komme og gjøre sånne små sender der vi kliner, men det er gøy, altså. Det var Tarjei og Henrik Raskam. Åh, det var koselig. Nå hadde jeg fått dø. Herre min hatt, så... Ok, det var gøy, det. Åh, føler meg helt utladet. Som jeg har gått og følge med på de skam og vært helt sånn... Henrik, og så her står det liksom en helt sånn kule casual type, og jeg bare, ok, nå dør jeg. Fikk faktisk litt vondt i hodet av det. Det der blir nesten litt rørt, ja. Så koselig, gitt. Ja da. Åh, herregud, det er så gøy, for at jeg ville gå den røde løperen, så jeg sa nei til å bli med å intervjue på der borte. Ja, du nekta. Og når du intervjuer og er stjerne, de to skapguttene, så står jeg bak Sofie Elise, for ingen ville ta bilde av meg med et glass champagne og bare... Dette var ikke det jeg sa! Det var ikke for ham! Ah, men det er et eller annet med å være 31 år og bare miste det helt når de to kommer. Det er både flaut og gøy. Det var gøy, rett og slett, og flaut. Ja, det er det helt rett i. Ja. Men hvis vi skal ta på den imaginære spåkula, se litt inni her, så ser du her er underholdningsåret 2018. Hva ser du, Vegard Harm? Jeg ser amerikanske skam. Åh, oh, det ser du. Det ser jeg veldig hardt nå. Jeg ser Julie Andem sitte og trykke og trykke og trykke og trykke og skrive og skrive og skrive. Ja, det ser du. Jeg ser en liten turné for Harm & Exit i februar. Åh, oh, The Tour. Ja, det vil jeg. Og så ser jeg Erlend Elias. Ja. Ja. Herregud, jeg ser også at jeg er tynn. Kødder du? I don't know. Who knows? Oh, jeg tror det bare er å glede seg til 2018, hvis alt det som skjedde i den spåkula der stemmer. Og husk å stå når rakettene flyr opp på nyttårsaften. Bare stå og tenk, I hope for a better 2018. Yeah. We hope for a better 2018. Yeah. Better times. Selv om 2017 var helt nydelig.